Hallo alle sammen. Hjertelig velkommen til Vaklen. Ny video. I dag skal jeg lære dere hvordan man gjør mesterflikk. Hvis dere ikke har hørt om det, så er det bare å følge med. Og jeg bare sier det. Musty Cow er en YouTuber som har laget denne flikken, tror jeg. Første tips. Gå inn på play. Training. Custom. Så ser du her oppe på featured. Der oppe så står det to ned. En ned så står det musty flick. Trykk på den. Og dere, jeg grinder etter crates nå, så det blir straks en crate opening. Her er en musty flick. Da prøver jeg. Så det du gjør, det er at du tar bilen. Ja, sånn der. Dere kan se på gold-explosjonen min, Sub-Zero i black. Se der, at du tar bilen fremover, sånn som det der, og så flipper du bakover. For da får du... Da flipper du deg forover i stedet for bakover, så du må ta liksom bilen langt ned, og så flipper du opp. Da får du den perfekte retningen til å flikke ballen da. Jeg har skjermklipp av den. Nylig skjermklipp. Den. Her kan dere se. Nå må jeg loade seg litt. Her er, vet du. Ja, du tar bilen fremover, og så... Ja, og så liksom flipper du. Og sånn, vet du. Sånn, bare at du må flikke ballen. Da akkurat. Akkurat det jeg gjorde akkurat der, men du klarer det ikke hver gang. Hvis du er en rank sånn som jeg er platinum, og jeg bare sier det, jeg er mye bedre nå, siden jeg var i min forrige Rocket League video. Jeg kan vise dere noen av mechanicsene mine også i denne videoen. Det kan bli gøy. Hvis dere noen ganger har hørt om Airdribble. Hvis dere skal øve dere på Airdribble, og er gold, platinum og sånn, rundt der, så kan dere gå inn på... Ok, skal vi se. Dere ser Featured og Bros, Favorites Created, det der oppe. Og så går dere inn på Bros. Bros. Så velger dere den her som jeg er på nå. Trykk på den. Alex, eller hva enn du spiller på. Og så her kan du øve deg på noe som er kalt Airdribble. Det er litt vanskelig hvis du er gold, platinum og kanskje lav diamond. Men det er diamond du begynner å klare flere mechanics og sånn. Jeg tror kanskje Sub-Zero i black er i itemshoppet, så jeg anbefaler dere å gå og kjøpe den. Den er kjempekul. Så her kan du øve deg på Airdribble. Det er at du tar ballen, og så hopper du fra veggen, og så bare dribler du med ballen i lufta, rett og slett. Det er litt vanskelig. Når du kommer opp i champion og grand champ, så begynner du å klare deg mer driblinger i lufta. For eksempel ceiling shot. Så, det er en ceiling shot. Det er en ordentlig ceiling shot. Sånn der, du gjør sånn, så hopper du ikke, du kjører opp taket, og så flipper du. Sånn, som at ballen bare fyker rett inn.
Og så finnes det jo mange andre Airbubble Custom Trainings også, hvis du har lyst til å sjekke ut noe. Og så kan du prøve å lage din egen, for du så at jeg sa Created. Der kan du bare lage din egen Custom Training. Sånn, vise koden til venner og til dem har lyst til å sjekke den ut. Det har jeg gjort før. Det var kaldt for meg, den der. Åh. Ok. Hvis du ikke vet hva... Hvis du ikke forstår hva jeg mener med Airbubble, så kan du gå inn på noen andre YouTube-videoer og sjekke om de har mer, bedre informasjon enn meg. For det kan gå til. Ja, så kommenter hvis, dere, hvis det er noe annet jeg har glemt som jeg skal lære dere, eller noe jeg har glemt jeg skal legge ut på YouTube, eller noe sånt. Bare kommenter det. Og så, men det var nesten en bolt her! Så, hvis dere liker videoene mine, og hvis dere liker denne videoen, på slutten, vær snill. Oi! Dropp igjen en like for det der skuddet. Og så ses vi igjen. By the way, abonner også, for det hjelper meg veldig mye. Ha det! Straks great opening, by the way.